Marion Ravn eller Christian Ingebrigtsen er egentlig skuespillere, men de kan synge, og de fikk hovedrollene når det skulle legges norske stemmer på kveldens premierefilm fra Disney 2 på rømmen. Slik ser og høres det ut. Hvem er du, og hvordan fant du meg? Jeg vet ei hvem de er, ei heller hvorledes jeg fant dem, men la meg bare si... Nei... Hvor mange kjenner mitt tilholdssted, Flynn Rider? Hør her, Blondie. Ja, Marion, du har langt og velstelt hår, akkurat som Rapunzel her. Men bortsett fra hårfargen, da. Du ligner ganske mye på henne ellers også. Ja, jeg tror jeg er like humørsyk som henne. Jeg kan bli litt streng med fingeren og... Nei, ja, jeg kjenner meg veldig igjen i henne. Ja, rent visuelt også. Dere har jo samme ansikt. Det er helt fantastisk. Ja, Christian, du spiller tyven Flynn, og dermed har du da fått oppfylt en gammel drøm, har jeg hørt. Ja, å bli tyv har alltid vært... Neida. Jeg har jo alltid drømt om å få lov til å dubbe en film med Disney, spesielt. Helt siden jeg var liten så har jeg holdt på med... Jeg vet ikke hvor interessen kom fra, men jeg ble påminnet dette når vi begynte å gjøre det her, at jeg pleide å ha liksom videospilleren og muta TV-en og kassettspilleren, og så trykket jeg record og play samtidig, og så dubba vi våre egne tegnefilmer faktisk, fra jeg var liten. Så nå har jo den drømmen kommet til oppfyllelsen, jeg får gjøre det på ordentlig. Ja, og så får du lov til å være høy og mørk også. Det har også vært. Jeg pleier å si hvert år, nå i år skal jeg bli høy, mørk og kjekk, og i år klarte jeg det. I rollen som Flynn da, selvfølgelig. Ja, og så, da du var i A1, så var det et spørsmål du begynte å bli ganske lei av. Hvilken Disney-figur er du? Ja, det er veldig merkelig. Et av de mest frekvente spørsmålene vi fikk var hvilken Disney-karakter identifiserer du deg mest med? Mm. Og nå må jeg vel si Flynn da. Flynn Rider. Flynn Rider. Yes. 20 år skjermør. 20 år skjermør. Ja, dere kjenner hverandre litt fra før gjennom musikkopptredener og sånn, men når man dubber tegnefilm, da er man ofte sammen. Hvordan foregår dette? Hvis man står alene i et rom, du har dataskjermen foran deg med tegnefilmen, og manus, og så er det en klokke på skjermen som viser akkurat når du skal starte å snakke, og så hører du den amerikanske stemmen på øret for at det skal være akkurat riktig timing da, i forhold til munnen da, på tegneseriefiguren. Mye jobb. Ja, det er ganske vanskelig, spesielt når man skal lage andre lyder. Man skal jo gi... Ja, det er disse lydeffektene. Ja. Stønning og pusting. Var det noen dere fikk det veldig bra? Jeg lever meg liksom litt for mye inn i det. Så jeg liksom beveger kroppen og skal ned i vann. Og så gjorde jeg det, men problemet er at du skal gjøre det inn i mikrofonen. Så jeg fikk jo litt mye kjeft da, for at jeg måtte holde meg til mikrofonen og gjøre lyden inn der. Men det er utrolig gøy. Det er en... Ja, man lever seg så inn i det at man... Jeg følte meg skikkelig som denne charmøren etter slutt. Og når man går gjennom ukedagene med en sånn rolle, så det gjør noe med en på en rar måte. Man skal jo puste også og gi liv til figuren. Så var jeg litt forkjølet, så jeg hadde sånn pipelyd i nesa, så jeg måtte komme tilbake neste uke for å gjøre pustingen. For å lage sensuell pusting, ja. Ja. Du, Marion, vi får se deg her på TV 2 allerede igjen i morgen kveld på Gullfisken. Vi vet ikke så mye om det, men vi vet at av antrekket så skal det i hvert fall være høye herder. Du må fortelle oss litt om dette. Ja, jeg skal synge med tre flotte jenter. Lise Karlsen, Espertine Settlitz og Wenche Knudsen. Vi skal synge en sang sammen og kose oss, og vi skal være litt sånn Mad Men i stil, 50-stil, så ja, jeg gleder meg veldig med. Akkurat dette høres bedre ut enn gitarkammeratene spør meg. Jeg er litt mer høye heller. Ja, og ellers er du snart klar med ny plate. Det var en som var veldig stygg mot første singelen din da. Blir du deprimert av det, eller? Nei. Jeg blir ikke det. Nå har jeg kommet ut med en ny single, og den er på radio akkurat nå, heter Found Someone. Og så er jeg studioskriver til en ny plate, så det er bare... Jeg har ikke en dato enda, men det kommer i løpet av året til sommeren, tenker jeg. Ja, Christian, hva holder du på med for tiden når du ikke oppfyller drømmer på Disney-film? Du, det er mye turnering rundt med A1, da. Og i morgen skal vi blant annet spille i Steinkjær, så da har du muligheten å se oss der. Og så blir det en del reising rundt i Asia nå på vårparten. Så mye å holde fingrene i. Yes. Typen din, Andreas, han var her på fredag på bursdagen sin i fjor. Yeah. En knakende kjekk fyr. Men får du sett noe til han da? Han driver bare å stå på brett han nå. Jeg har faktisk bestilt billett i går kveld, så jeg skal dra og besøke han i Kanada på mandag. Så jeg gleder meg veldig til å se han.
God tur. Hjertelig takk for at dere kom på fredag. Og vi sier takk for oss. Dette var sending nummer 200 på fredag, faktisk. Hvis du vil vite hvem som kommer i neste uke, så kan du jo besøke vår Facebook-side. Facebook Fredag TV 2 heter den. Nå er det snart korslaget her på TV 2, og så er det nå sesongpremiere for Thomas og Harald litt senere i kveld. Kos deg, og god helg. Now get your fine ass over here.